Kef, i mine øyne har dere alltid vært kjent som merke som tørr. Tørr å ta sjanser, tørr å bryte med det tradisjonelle, med finesse, hevet bryst og en god dose funk. Kef er en britisk høytalerprodusent som spiser ASAP-priser til frokost. Til deg som er ny til lidenskapen av lyd og musikk, velkommen. Så vil jeg beskrive huslyden til Kef som balansert med en liten smilefjeskurve. Det betyr at bassen har litt mer spark i seg, og at toppen har litt ekstra snap i seg. Til deg som er rørlegger og godt på vei inn i byens hi-fi-asyl, så vil jeg plasse lyden et sted mellom Dali og Barrows & Wilkins. Toppen er mer tepynta enn typisk Dali, uten å bli like påtrengende som mange opplever Barrows & Wilkins. Bassen er mer til stede, men også mer boomy enn Barrows & Wilkins, men ikke like mektig og in your face som tilsvarer priser Dali-høytalere. Noe som gjør dem ekstremt enkel og lik, og som gir dem et hav av bruksmuligheter. Musikk, SEF, TV-lyd, null problem, film, ja visst. Kanskje legge til en subwoofer, lyd på kontoret, de minste her, er en drøm. Jeg vil til og med strekke meg så langt som å si at det å mikse musikk på KEF er barneskiring. Woop! Woop! Først ut har vi de to minste modellene. LSX2 og LSX2 LT. LT står for light. De er mer eller mindre tvillinger. I testen min klarte jeg ikke å høre noe forskjell på dem. De bruker samme 4,5-tommers Uniq-driver, KEF sin egen W2 strømmeplattform, KEF Connect-appen, og begge kan kobles til TV-en, enten via HDMI ARC eller optisk. LT er bare en forenklet versjon av LSX2, hvor de har tatt bort noen av de mindre essensielle inngangene, droppet Rune Ready og støtte for MQA, men sammenlignet med LSX2, som har blåtann 4.2, har faktisk LT-modellen blåtann 5.0. Nice! En av de større ulempene med LT-modellen er at forsterkeren er lagt i den ene høytaleren, så her krever det at du må bruke en medfølgende USB-C-kabel imellom høytalerne. Deremot, på LSX2, så er forsterkeren lagt i hver sin høytaler. Ergo, ingen kabel er nødvendig mellom høytalerne. Ellers er det forskjellige fargevalg og noen forskjeller i kabinettmaterialet. LSX2 tilbyr et veldig tilfredsstillende taktil kvalitetsfølelse med tekstil rundt kabinettet. LT-modellen gjør ikke. Og selvfølgelig pris. LT-modellen koster naturlig nok noen lapper mindre. Den kompakte formfaktoren og det unike koaksialdriverdesignet gjør dem ekstremt fleksibel å plassere. Enten ønsker de stående på TV-møbel, liggende, eller du liker ikke den funky-looken, men du digger lyden, dytt dem inn i et under- eller klikkmøbel. Det er noen begrensninger, for lyd handler tross alt om fysikk, og dette er små høytalere. Så liker du å spille høyt med en dybde som gir deg ståpels. Ståpels, så er nok ikke dette modellen for deg. Med mindre du kobler til en subwoofer som KEF KC62, eller hvis du vil være mer plagsom enn din plagsomme naboen din, KEF KC92. Jeg nevnte så vidt det her KEF Uniq-systemet, som er KEF sitt eget patent og en viktig del av deres identitet og arv. Uniq vil du se i alle modellene til KEF. Enkelt forklart så er det en videreutvikling av et koaksialdriver-design til KEF. Bla, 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 bla. Alle høytalerprodusenter har en filosofi om hva som låter best, og markedsfører det deretter. Mitt tips? Ikke bry deg om fans begrep og tall. Sett deg eller ned, lytt til musikk og la følelsene dine avgjøre om du blir glad, rørt, energisk eller ikke. Nei, klokka er så mye! La oss hoppe videre til en av KEFs mest kritikerroste høytalere hittil. KEF LS50 Wireless 2. Jeg dropper å si hele navnet på dem fra nå av, og kaller dem bare LS50. Så vet du det. Der hvor LSX-modellene har sine begrensninger på grunn av størrelsen, er LS50 det perfekte valget for dem som ønsker større lyd uten at det blir for plasskrevende, eller behovet for en subwoofer er like stort. Like enkel å plassere, ser ut som en million dollars, bruker samme Uniq-teknologi, bare et større bass-mellomtone-element på 6,5-tomme, og kabinettet, ikke plastikk. TV-en kan selvfølgelig kobles til via HDMI ARC eller optisk, og andre tilkoblingsmuligheter i hytt og gevær. De låter markant artigere enn LSX. Bassen er leken, dynamikken er snappy, og det er akkurat den forbedringen jeg forventer i stereo opp fra LSX. Den første aktive høytaleren til KEF som fikk meg til å stoppe opp og tenke
Damn, det var kult! Det var dem. Kef LS 60. Mm. Hallo! Ja da, de er større, men nok en gang så har Kef fått det noe unikt. Jeg er yrkesskadet, og jeg liker hvordan høytalere ser ut. Jeg er ganske sikker på at hvem som helst som setter pris på moderne og fremtidsrettet design kan falle pladask for dem her. Da skader det ikke at lyden også er til å falle pladask for. Den er tung, bestemt, til tider voldsom, med en solid stemmegjengivelse. Ikke akkurat det jeg forventer fra en gulvstående høyttaler som er så slank. Det ser nesten ut som det kunne vært en skyskraper plassert midt i New York. Overskuddet til LS60 er ikke tilfeldig. Her er også Kef en fancy terminologi og teknologi som heter Unicore. Det er de her aktive elementene på siden. Fire i hver høyttaler som oppfører seg som en subwoofer, integrert i høyttalerkabinettet. Og det er denne Unicore-teknologien som lar LS60 være så slank som de er, med det voldsomme overskuddet som de har. Det er samme teknologi som brukes i subwooferen deres, KC92 og KC62. Og vil du høre noe sykt? Den teknologien lar dette lille knettet av en subwoofer spille helt ned til 11 Hz på pluss minus 3 dB. Jeg skjønner ikke! Uansett! Tilbake til LS60. De er like smart som søskenene sine. Minuset med LS60 at jeg ikke har råd til dem. Etter å ha lyttet til alle modellene på flere plasser i butikken og hjem til meg selv, så er konklusjonen min at LSX-modellen er geniale små høyttalere som er perfekt for alle som ønsker noe som er milevis bedre enn alle lydplanker på markedet. LS50 er nesten den perfekte, kompakte, aktive høyttaleren. Det eneste utsett på er subjektive opplevelser, som noen kan synes den er for skarp, andre kan synes at den er for lite skarp. Og selvfølgelig LS60. Den er strøken, artig og gir meg livsgnisten tilbake. Sånn generelt så kan jo kanskje designet bli litt elsk-hat. Selv så digger jeg det. Verdt å nevne, når jeg testet dem trådløst i butikklokalet, så opplevde jeg tidligvis knittring, men de 3 dagene jeg testet hjem til meg selv, så var ikke det problemet til stede. Om du allerede sliter med nettverket ditt, eller bruker den møkkahuteren du fikk fra nettverksleverandøren din, kan være en idé å ha den medfølgende kabelen mellom høyttalerne, eller selvfølgelig oppgradere ruteren din. Til syvende og sist så er det 100% du som avgjør hvilken lydkarakter som resonerer med deg og hvilken funksjonalitet du trenger. Ta turen ned til HiFi-klubben og opplev lyden selv. Husk, Kef hos HiFi-klubben får deg til å si «Hold kjeft! Har dere 6 års garanti?» Det stemmer. Ha en nydelig dag, så snakkes vi. Åh, en hel helg med Nerdelandslag livestream tar på ryggen.